sen. Det var en gang for lenge siden bodde det tømmerhugger med barnet sine ved kanten av en skog. Sønnen het Hansel og datteren Gretel. Tømmerhuggerens kone, barnas mor, hadde gått bort, så de gikk gjennom veldig tunge tider. Siden de også var veldig fattig familie, overlevde de bare av urtene og frukt de samlet fra skogen. Barna klaget aldri over denne situasjonen og prøvde alltid å støtte faren. En dag banket det på døren. En kvinne med en stor flaske melk dukket opp. «Jeg har kommet fra naboskogen. Huset mitt brant ned, og jeg har ikke noe sted å bo. Jeg har også tatt med meg en ku. Hvis dere gir meg melken og kua, kan jeg bli hos dere?» Faren og barna godtok dette tilbudet. I det minste skulle de nå ha en ku som kunne gi dem melk hver dag. Etter en tid giftet faren seg med denne kvinnen. Likevel fortsatte deres fattige liv. En natt, da barnet gikk til sengs, begynte mann og kone å krangle. Men Hansel lå og hørte på de i hemmelighet. «Se på oss. Hvordan kan vi mate barnet slik? Jeg er hjelpeløs. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre.» «Vel, jeg har faktisk en idé som kan være til nytte for oss alle, men jeg vet ikke om du vil godta det. La oss ta barna til skogen i morgen og fortelle dem at vi skal samle ved. Så tenner vi bål, gir hver av dem et brød og lær dem være der.» «Ikke vær latterlig. Jeg elsker barna mine. Hvordan kunne jeg forlate dem?» «Ikke vær bekymret. De er store nok nå. De kan ta vare på seg selv. Når livet vårt blir bedre, kan vi lete etter dem. Hvis ikke, vil vi alle fire sulte i hjel.» Hansel var et veldig flink barn, så da han hørte stemorens planer, forlot han huset i halv hemmelighet for å samle småsten. Moren hans, som hadde gått bort, lærte ham dette. Hun hadde fortalt ham at de skinne små stenene om natten ville vise veien tilbake. Om morgenen vekket stemoren barna. «Hansel, Gretel, våkn opp! Vi skal til skogen! Vi må samle ved!» Det første Hansel gjorde da han våknet, var å legge stenene i lommen. Da de gikk mot skogen, slapp han sten etter seg. De satte kursen helt inn i dypet av skogen. Da de stoppet for å hvile, tente faren et bål, la litt brød ved siden av dem og begynte å gå bort. «Barn, nå kan dere hvile litt ved bålet. Jeg og faren deres vil samle litt ved og komme tilbake.» Faren deres var veldig lei seg, men hjelpeløst fulgte han kona mot stien hjem. Han snudde hodet og så på barna sine for siste gang. «Jeg vil få barna mine tilbake ved første anledning.» Barna så etter stemoren og faren til de var ute av syne. De var veldig slitne. Barna innså de ikke ville komme tilbake, så de sovnet ved bålet. Da de våknet, var det veldig sent, og månen glødet sterkt. «Jeg er så redd, bror. Hva skal vi gjøre? Jeg tror ikke noen kommer for å finne oss.» «Ikke vær redd, Gretel. Steinene jeg etterlot meg vil skinne i måneskinnet. Vi kan følge dem og dra hjem.» Barna gikk hele natten, og til slutt ankom de farens hjem. Stenene hadde vist dem veien hjem. Stemoren, som åpnet døren, stirret overrasket. «Hva gjorde dere i skogen til denne tiden? Vi letet etter dere og kunne ikke finne dere noe sted. Jeg vedder på at dere var ondskapsfulle og gjemte dere et sted, ikke sant?» Hun lurte barna ved å oppføre seg pent. Faren klemte barna sine med glede. «Takk og pris dere har kommet tilbake igjen. Øynene mine er blitt tovene av gråt hele natten.»
Men stemoren deres ga seg ikke lett. Hennes eneste mål var å kvitte seg med barna. Hun spurte dem hvordan de hadde funnet veien hjem, og Gretel fortalte henne alt. Og nå, som hun visste hvordan de kom hjem, låste hun dem på rommet sitt den kvelden. Denne kvelden kunne Hansel ikke gå ut for å samle stener. Dagen etter dro til skogs igjen. Denne gangen, siden Hansel ikke hadde småsten, la han brødsmulene han hadde i lommen ned på bakken. Det samme skjedde, og barna ventet igjen ved bålet. Jeg er så redd, Hansel. Det ble veldig mørkt igjen. La oss dra hjem. Ikke bekymre deg. Jeg kunne ikke samle små stein, men denne gangen følger vi brødsmulene jeg slapp hele veien tilbake. Men da de begynte å gå, var det ingen brødsmuler, for de fuglene hadde spist dem alt. Men hvor er alt brød? De gikk overalt og letet, men de fant ikke veien. Nei, hva skal vi gjøre nå, Hansel? Tenk deg noe, jeg er så kald. Ok, Gretel, ikke bekymre deg. La oss først finne et sted å varme oss. På en eller annen måte finner vi veien hjem. Begge var helt redde og utmattede. De fant et hull i et tre, kom seg inn i det for å varme seg. De sovnet mens de holdt hverandre. Om morgenen fortsatte de å gå rundt i skogen uten å vite hvor de skulle gå. 2 dager gikk. Uansett hvilken vei barnet gikk, kunne de ikke bare finne veien. Senere så de en fugl på en gren. Å, se! For en vakker fugl! Det er som om de vil si noe til oss. Tror du den vil vise oss den rette veien hjem? La oss følge den. Det var en stor, fantastisk blå fugl. Barna som glemte hvor slitne de var, begynte å følge fuglen. De så at fuglen hadde landet på vinduskarmen i et hus. Jøss! For et vakkert hus! Det er som om fuglen vil vi skal komme nærmere. Kom igjen! Hva venter vi på? La oss gå. Kanskje vi kan finne noe å spise? Da de nærmet seg huset, ble de helt forvirret. Det var et vakkert hus, dekket med sjokolade, kake og godteri. Vinduene var laget av krem, og taket var dekket av fargerikt godteri. De begynte å bite bort til huset og rive store stykker av. Jeg skal rive av litt fra vinduskarmen, Gretel. Deilig! Jeg er nysgjerrig på godteriene som henger fra taket. Du bør smake på dørklokken også. På denne måten fylte de magen med kake, søtsaker, fløte og sjokolade. Hei! Noen der! Hallo! Vi er her! Hjelpeløse bestemte de seg for å sitte og vente ved døren. En liten stund senere kom en nydelig dame med søt ansikt som holdt en fin bag inn i hagen. Åh, jeg ser at jeg har gjester. Velkommen. Blåfuglen min ga meg en nyhet om noen minutter siden, så jeg kom så fort jeg kunne. Vi beklager. Vi har spist litt fra huset ditt uten tillatelse, men vi har vært veldig sultne i 2 dager. Det er greit. Huset mitt er veldig spesielt. Delene dere har spist vokser tilbake med en gang. Kom igjen. Gå inn. Dere må være kalde. Hvis dere ikke har et hjem, kan dere bo hos meg. Den kvelden la hun dem sove i fantastiske senger, og dagen etter laget hun en deilig frokost. Egentlig var denne vakre kvinnen en ond heks med stygge planer. Da hun gikk for å vekke barna, skrek Hansel og Gretel, som da så en forferdelig heks foran seg og ville flykte fra huset med en gang. Men heksen fanget Hansel og kastet ham i et bur og låste døren. Hun kastet Gretel inn på kjøkkenet. Dumme barn! Du falt for huset mitt som er laget av godteri.
Kom igjen, og lag mat som du og din bror liker. Bli feite så jeg kan fylle magen mer når jeg spiser dere. Kom igjen. Siden begge barna var utrolig flinke for å ikke bli feite, spiste de bare nok til å overleve. Gretel kastet maten på tallerkenen hennes når heksen ikke så, og Hansel gjemte maten i jakken og bukselommene. Gretel, kom hit! La oss se om det har blitt feitere! Heksen plukket først opp Gretel for å sjekke vekten. Du er fortsatt en tynn jente. Tror du at ved å holde deg slik du kan frigjøre deg fra meg? Heksen trakk Hansel fra jakken. Mens hun sjekket ham utenfor buren, falt maten fra jakken og buksa ut. Heksen skjønte straks hva som foregikk. Du trodde du kan lure meg, ja? Jeg har ombestemt meg. Jeg kommer ikke til å vente til dere blir feite. Jeg skal koke dere begge i ovnen i dag. La dette være deres straff. Hun var så rasende at hun slo bort i ting mens hun gikk rundt i huset. Egentlig, heksen var blind. Det var da Gretel fant ut at heksen ikke kunne se. Hun var ved komfyren, gråtende, men allikevel planla hun hvordan de kunne slippe. Gretel, kom hit raskt. Ta en titt på den store ovnen på kjøkkenet. Si meg, er det nok ved inn i ovnen? Ilden brant varmt og het, men Gretel lurte heksen. Brannen er i ferd med å slukne. Så kast inn mer ved da, rask! Ovnsdøren sitter fast. Jeg kan ikke åpne den. Jeg kan ikke. For en unyttig jente du er. Tynn og ubrukelig. Her er det så enkelt. Se nå! Heksen åpnet deretter ovnsdøren. Varmen fra det brennende treverket slo ansiktet hennes. Hva skjer? Du sa at det ikke var brann. Heksen strakte hånden ut mot ovnen for å sjekke varmen selv. I det øyeblikket dyttet Gretel heksen inn i ovnen med all sin makt. Da den gamle heksen falt inn i ovnen, lukket hun og låste døren. Heksens skrik kunne høres fra alle kanter. Gretel åpnet Hanses bur og slapp ham ut. Begge søskenene klemte hverandre tett. De var veldig glade. Min kjære søster, bra gjort. Vi har nå rettet takket være deg. Gretel, kom igjen. La oss se om vi kan finne noe å ta med hjem før vi drar hjem herifra. De vandret rundt i huset sammen. Det var en dør til et rom som heksen aldri lot dem åpne. Da de åpnet den, så de en kiste full av juveler. Ha ha ha, la oss fylle lommene med juveler med en gang, i stedet for mat denne gangen. De kom seg raskt bort fra huset og gikk inn i skogen. Plutselig var som alle stiene var kjent. Til slutt så de huset deres på veldig lang avstand. Faren min! Vi er her! Faren som åpnet døren holdt barnet sine med glede. Han var så glad. Barn, jeg har noen nyheter til dere. Stemoren deres ble syk og gikk bort. Jeg gjorde en stor feil ved å høre på henne. Vær så snill og tilgi meg. Jeg har savnet dere så veldig. Jeg angrer på alt. Vi har også savnet deg, faren min. Vi savnet hjemme og sengene våre også. Nå kan vi glemme alt og være sammen. De tok juvelene ut av lommene og ga dem til faren. Faren deres stirret overrasket. Hva er dette? Vi er ikke lenger fattige. Vi er rike. Faren min, vi har så mye å fortelle deg. Du aner ikke hva vi har vært igjennom. Den kvelden satte de ved bålet og pratet helt til morgenen. De dårlige dagene var slutt og glemt, så levde de sammen et lykkelig og fredelig liv alle sine dager. Det var en gang i et veldig fjernt land bodde det en kvinne som desperat ønsket et barn.
Hun gråt hver dag av tristhet. En dag mens hun gråt, dukket det opp en fe for henne. Hvorfor gråter du? Si meg hva det er, kanskje jeg kan hjelpe deg? Jeg har ingen her i livet. Jeg vil ha en liten datter. Hun kunne være en venn for meg. Ok, ikke gråt lenger. Jeg skal gi deg et frø, plant den og plassere det hvor den kan få mye solskinn og syng for den hver dag. Når den har vokst opp og blomster, vil du se en overraskelse. Med en gang gjorde kvinnen alt som feen sa. Hun satt ved blomsterpotten og sang til den hver dag. En dag så hun en liten spire. Kort tid etter ble spiren til en roseknopp. Kvinnen var så glad og glad. En dag da hun luktet rosen, kysset hun den. Plutselig, men sakte, begynte rosebladene å utfolde seg. Inni der satt det et blondt håret roseskinn, en liten jente som var så liten som en tommel. Hun var både veldig sjokkert og glad. Hun skjønte hvorfor feen hadde gitt henne det frøet. Hun tok straks jenta i håndflaten og begynte å snakke med henne. Min vakre jente, velkommen hjem. Jeg er moren din. Ditt navn skal være Tommeliten. Hun lagde straks en vugge for henne av valnøttskjell, en seng av fiolettblader og et teppe av roseblader. Tommeliten var så fornøyd med moren. Hun sang sanger og danset med henne. Moren fylte en kopp med vann og plasserte noen valnøttskjell inni. Tommeliten ville ri på løv og skjell i flere timer. Tiden gikk og gikk, og Tommeliten hadde vokst, men hun var fortsatt knøttliten. En natt, da Tommeliten sov i sengen sin, kom en stygg frosk inn gjennom et åpent vindu. Han stirret på Tommeliten mens hun sov. Hun er så vakker. Nettopp den perfekte jenten som kan være min svigerdatter. Sakte løftet han henne opp og plasserte henne ved siden av dammen i hagen. Sønnen løp straks mot faren. Pappa, jenten som skal være min kone er så vakker. La oss legge henne på denne lotusblomsten til vi forbereder alt, slik at hun ikke stikker av. Da Tommeliten våknet og åpnet øynene om morgenen, så hun at hun var på en lotusblomst. Hun ble veldig redd og begynte å gråte. All fisk i dammen som hørte stemmen hennes, svømte mot henne. Hvorfor gråter du? Hva er det som foregår? Hva gjør jeg her? Jeg sov lykkelig i sengen min. Jeg åpnet øynene, og jeg er her. Jeg vil hjem til moren min. Den stygge frosken og sønnen hans la deg her. Dere skulle gifte vel? Vil du ikke det? Nei, nei! Hjelp meg! Vær så snill! All fisken begynte å gnage på stilken til lotusblomsten som satt fast i bunnen av dammen. Da stilken brøt, begynte lotusblomsten å drive med vinden. Den fløt helt til siden av dammen. Men denne gangen var det en bille som bodde på treet som så Tommeliten. Et interessant insekt som ikke ser ut som oss. La meg ta det med hjem, så mine også kan se det. Han grep straks Tommeliten og tok henne med hjem til seg. Vennene hans ble veldig overrasket. Det ser ut som et menneske. Ta henne bort. Vi vil ikke ha henne her. Billen trodde at han hadde gjort vennene sine sint, så tok han Tommeliten og lot henne være igjen i skogen. Tommeliten, som var utrolig sulten og tørst, hun prøvde å drikke vann fra blomstene. Siden hun ikke fant noe å spise, følte hun seg svak. Været var også veldig kaldt, så hun begynte å skjelve. Klærne hennes var egnet for sommeren. Hun gikk lenge for å finne seg et overnattingssted. Til slutt
Foran en liten jordbakke dukket det opp en dør. Hun banket på døren av glede. En eldre dame mus åpnet døren. Jeg er veldig kald og veldig sulten. Ta meg inn, er du snill? Og hvem er du? Jeg heter Tommeliten. Jeg skal fortelle deg alt som har skjedd, men først kan du ta meg inn. Jeg er så kald. Kom inn, vakker Tommeliten. Da hun gikk inn, matet fru Mus Tommeliten til hun var mett. Og hun fortalte fru Mus alt som hadde skjedd henne. Etter å ha bodd sammen en stund, plutselig en dag banket noen på døren. En gjest hadde kommet. Å, velkommen her, Mullvarp. Takk og takk. Og hvem er denne vakre jenta, fru Mus? La meg introdusere deg. Dette er Tommeliten. Vi bor her sammen nå. Veldig hyggelig å møte deg, min herre. Mullvarpen beundret skjønnheten til Tommeliten. Fra den dagen besøkte herr Mullvarp fru Mus hver dag. Han hadde med seg mange gaver og mat for å få Tommelitens oppmerksomhet. Etter en stund bestemte herr Mullvarp seg for å snakke med Tommeliten. Tommeliten, jeg liker deg veldig godt. Jeg vil gifte meg med deg og stifte familie. Selvfølgelig hvis du også vil. Herr Mullvarp, tusen takk. Du er veldig snill mann, men jeg tenker ikke på å gifte meg. Om natten ville fru Mus snakke med Tommeliten om dette. Hun trodde Tommeliten kunne bli lykkelig med Mullvarpen. Hvis du ikke vil gifte deg, så drar vi med en gang. Men la oss bare gå til huset hans for å se. Hvis du ombestemmer deg, da vet du hva slags hjem du skal bo i. Hva sier du? Grunnen til at Tommeliten ville ikke gifte seg med herr Mullvarp var at mullvarper levde under jorden uten å se solen. Dette passet ikke for henne. Hun var en solskinnspike. Tommeliten ville ikke knuse fru Muses sitt hjerte, så hun fulgte etter henne, og de satte kursen hjem til han. Men før de kom dit, så de et bevisløst due på vei. Tommeliten løp rett bort til den. Hun ville vite hva som hadde skjedd. Da hun så nøye undersøkte duen, skjønte hun at duens vinge var skadet. Hun løp hjem, grep førstehjelpsutstyret og kom tilbake til den bevisstløse duen. Hun kledde såret og pakket det tett inn. Den hvite duen som klarte å åpne øynene, begynte å drikke litt vann. Jeg vil aldri glemme din vennlighet, Tommeliten. En dag vil jeg hjelpe deg også. Om natten snakket Tommeliten med fru Mus. Kjære fru Mus, det er noen få ting jeg trenger å fortelle deg. Først og fremst vil jeg ikke gifte meg med herr Mullvarp. Han tilhører underverden, og jeg til jorden og solen. Men tusen takk for alt du har gjort for meg. Du reddet livet mitt, men jeg savner moren min og hjemmet mitt veldig mye. Jeg vil be duen ta meg med hjem så snart den blir frisk. Helt i orden, Tommeliten, som du ønsker, så lenge du er fornøyd. Alle i mitt sted ville ha gjort det samme. Det har vært en glede å møte deg. I like måte, fru Mus. Jeg kommer til å savne deg veldig mye. Noen dager senere ble duen helt frisk. Nå er jeg bedre, Tommeliten, og må dra. Trenger du noe? Ja, jeg vil be deg ta meg med hjem. Kan du gjøre dette for meg? Med glede. Tommeliten tok farvel med fru Mus og klatret opp på duens rygg. De fløy opp i luften. For å ikke falle av på grunn av vinden, holdt Tommeliten ordentlig fast i duen. Da de til slutt kom frem til Tommelitens hjem, slapp fru Due henne av, og hun landet blant blomstene i hagen. Hun takket henne igjen da hun svevde opp i luften. Tommeliten, som endelig var hjemme etter måneder, løp til moren og ga henne en stor klem. Moren hennes var overlykkelig.
Gud, for en vakker dag. Jeg så glad. Vi endelig sammen igjen. Velkommen, min vakre jente. Jeg har savnet deg så mye. Jeg har savnet deg også, mamma. Jeg skal fortelle deg alt jeg har vært igjennom. La oss aldri være fra hverandre igjen. Etter alt som hadde skjedd, gikk Tommeliten aldri langt fra hjemmet, og hun lekte ofte med blomstene i den solrike hagen. En dag la hun merke til en veldig spesiell, glitrende, vakker blomst om solen. Åh, hva er det for en blomst? Jeg tror ikke jeg noen gang har sett det her. Tommeliten hoppet fra blomst til blomst og nærmet seg blomsten. Og akkurat i det øyeblikket åpnet kronbladene til den glitrende blomsten seg. Tommeliten så da en kjekk liten mann akkurat som seg selv. Åh, hvem er du? Jeg er denne hagens fe. Og du, vakker jente, hvem er du? Jeg heter Tommeliten. Moren min valgte dette navnet fordi jeg er så liten. Dette er hagen vår, men jeg har aldri sett deg her før. Både blomsterfeen og Tommeliten hadde aldri sett noen i deres størrelse. Med denne forbauelsen likte de hverandre ved første øyeblikk. Etter hvert som tiden gikk, ville de leke i hagen, spille spill og tilbringe tid sammen, og en dag... Tommeliten, jeg vil gjerne spørre deg om noe. Vil du gifte deg med meg? Tommeliten ble veldig glad da hun hørte forslaget hans. Til slutt skulle hun ha noen som hun elsket å tilbringe tid med, som hun alltid kunne leve med blant blomstene. Og hvis hun giftet seg med han, kunne hun jo bo nær moren. Selvfølgelig, min prins. Som en bryllupsgave drysset blomsterfeen eventyrstøv på Tommeliten, og plutselig fikk Tommeliten vinger. Blomsterfeen og Tommeliten levde lykkelig i mors hage alle sine dager. Hei dere! Abonner på kanalen vår Kondosan og se de mest populære eventyrene, tegnefilmene og barnesangene. Ikke glem å trykke på bjellen for å få notifikasjoner.